Ny liten studie, enda en EMG-studie. Det har vært et lite tema. Det gjelder knebøy. The effect of back squat depth on the EMG activity of four superficial hip and thigh muscles. Det er Catarizano et al. Fra 2002. En liten studie. Det de forsket på i denne studien var EMG-aktiveringen i fire ulike muskler under kroppen. I tre ulike knebøydybder. Halve knebøy, parallelle knebøy og fulle knebøy. Viktig poeng. Ups, de tillater ikke endring av overkroppsposituren i en betydelig grad. Det var en som måtte gjøre et nytt opptak etter at han hadde lent seg frem i overkroppen mer enn 10 grader. Det var det som var slingringsmonnet som var tillatt. De brukte heller ikke tunge vekter her. De ville da bare sammenligne aktiveringen mellom disse fire musklene, ikke finne hvor stor aktiveringen var ved maksimal innsats. Et lite diagram som er tegnet som viser først og fremst skal gå nederst i bildet og se på den pila. Det representerer vel egentlig da ideallinjen for hvor stangen normalt sett ville befinne seg, sånn ønskelig i knebøy. Den må jo balansere omtrent midt på fotbladet. Her ser vi at de definerte da altså fulle knebøy som 45 grader. Normalt ser man gjerne, og da måler man bare vinkelen som er igjen. Altså vinkelen over tibia under femur. Nederste vinkelen er i blått. Normalt sett så vil man si at en dyp knebøy da vil være 135 grader knefleksjon. At du har gått gjennom en 135 graders fleksjon av kneet. Her måler de den gjenstående vinkelen. Utgjør ikke noe stor forskjell, men greit å merke seg. I og med at de ikke hadde lov til å lene overkroppen fram her, så stemmer jo ikke disse linjene helt, men dette er jo en effekt. Altså en grunn knebøy, da lener man seg jo mindre frem enn i en dyp knebøy. Det er helt naturlig. Men selvfølgelig, dette er en 2D-figur. I virkeligheten så kan man jo presse knærne ut til siden, åpne opp og sette seg ned imellom. Så rumpa må ikke nødvendigvis gå så langt bak som det gjør i denne lille figuren her da. Men det er en begrensning i denne studien at de ser kanskje ikke på hva som naturlig ville skjedd med overkroppen også i en sånn halv knebøy kontra parallell og fulle. Men det er jo tydelig beskrevet også. Hva målte de i denne studien? Jo, de målte muskelaktiveringen i biceps femoris, en del av hamstringsmuskulaturen, vastus medialis, obliquus og vastus lateralis, som er da to quadricepsmuskler. Og de målte altså gluteus maximus, glutmax. De ønsket da å se på det relative bidraget til disse fire musklene ved tre ulike dybder i knebøy, for å se om det var noen signifikante forskjeller. Og også da finne ut hvem som var mest aktive. Her brukte de en belastning på 100-120% av kroppsvekten, så dette er jo lett belastning. Hver deltaker ble testet en gang, og de utførte tre repetisjoner i hver variant, og det var et snitt som ble brukt. Målingene ble gjort i både eksentrisk og konsentrisk fase. De sto også på en kraftplattform, og de ble filmet, så sammenlignet man start, slutt, og tilbake til start i de to fasene. Begynner fra venstre. Gluteus maximus ble målt med elektroder på gluteus maximus. Vi har igjen baksiden av bekkenet. Her har vi biceps femoris og vastus lateralis, utsiden av låret på fremsiden. Sammen med innsiden av låret på fremsiden, vastus medialis. Så her dekker de både fremside og bakside. Hvem studerte de? De brukte bare 10 menn. I snitt 24 år. 86 kilo. 1,82 høye. Se på fettprosent. Det merker jeg. Det er veldig lavt. Det er et estimat. Jeg husker ikke eksakt hvordan de målte det, men det er ekstremt lavt. Men akkurat når det gjelder en EMG-studie, så kan jo det være en fordel. Lavere fettprosent gir gjerne mer nøyaktige målinger. Og disse hadde alle omfattende treningsbakgrunn, og de var kjent med øvelsene. Her står ikke en RM-verdi nevnt, men de brukte da også bare en belastning som var 20% over kroppsvekt, og det er ikke tunge vekter for veltrente menn.
Så går vi til hypotesen. Hypotese 1, basert på anekdoter fra diverse litteratur og påstander som ofte fremmes angående knebøy. Så hypotese er da bidraget til biceps femoris øker med økende dybde, og biceps femoris er en av primærbevegerne i knebøy. Det var da altså den påstand som har blitt fremmet i andre, eller i annen litteratur. Ikke nødvendigvis vitenskapelig litteratur, men i bøker. Aktiveringen av kvadricepsmuskelen ikke påvirket av økende dybde. Det er jo da altså ting man har sett i andre studier. Introduksjonen. Det er en økende interesse for å avdekke effekten av øvelsesvariasjoner på muskelaktiveringen. Det er jo EMG som er populær metode. Man kan jo selvfølgelig gjøre disse studiene enda mer nøyaktig med at man faktisk da måler hypertrofi proksimalt distalt i ekstremitetene for å da se om EMG, altså om det er, faktisk er reelle forskjeller med øvelsesvariasjoner. For eksempel kunne man jo tenke seg at det er mulig å oppnå en regional hypertrofi som er større i et område enn et annet, hvis man gjør en øvelse med den type belastning kontra en annen type belastning, som for eksempel da legge til strikker eller kjøre grunne knebøy. Vi ser hvordan det påvirker muskulaturen, om det blir en uniform utvikling av hele muskulaturen, eller om det er deler av muskulaturen som utvikler seg mer enn andre. Så det er jo en måte å, hvis man har en intervensjon over tid, så kan man jo gjøre en innledende EMG-testing, danne seg litt hypoteser, og legge inn øvelser som belaster muskler mer eller mindre. Da. Men det er jo litt andre. Det krever andre studier for å undersøke dette. Etter hvert da, så er det jo flere studier som ser på kinematiske variasjoner i knebøy og effekten på muskelaktiveringen. Det er en del anekdoter som nevnt som hevder at aktivering av kvadriceps påvirkes av orientering av føtter, om man vinkler ut, inn, nøytralt, beinbredde og dybde. Og det er også de som hevder at hamstrings bidrar som en primærbeveger i knebøy. Man kan tenke seg til, det får man jo ikke undersøkt i denne studien, men hvis man har hatt et 1RM-forsøk, så vil man kanskje ende opp i en sånn good morning-posisjon. Og da kan man tenke seg at biceps femoris-aktiveringen ville bli høyere. Så er det andre igjen som hevder at det er gluteus maximus som er en enda viktigere bidragsyter. Så det jeg undersøkte i denne studien, de la på også gluteus maximus. Det er ikke alle som bruker den i undersøkelser i knebøy. Den er nok sentral, så det er et positivt bidrag i denne studien. Så da, studien ønsket da å studere disse tingene nærmere, og enten bekrefte eller avkrefte andre studier, som ikke da finner forskjeller i hamstrings kvadricepsaktivering, med økende dybde og eller variasjon av beinbredden. Dette er vel egentlig den ene figuren, eller tabellen, som viser noen særlig forskjell. Ja, det er den konsentriske fasen vi ser på her. Vi ser først musklene de har målt, og vi ser at biceps femoris, lavest aktivering i alle disse variantene. Vi ser at gluteus maximus, som var et av de sentrale funnene her, øker sitt bidrag med økende dybde. Det er en økning fra halve knebøy til parallelle, og aktiveringen er absolutt høyest i full knebøy. Dette er jo da snittet EMG, og så så vi på den peak contraction, høyeste EMG-verdien, så var den oppe i 40% i fulle knebøy. Så i dype knebøy så er gluteus maximus absolutt en primær beveger. Men her, som nevnt, de målte ikke da med veldig, veldig tunge vekter. Dette var lette vekter. Men gluteus maximus er med i knebøy. Knebøy kan brukes for å utvikle gluteus maximus på en god måte. Så ser vi vastus medialis, nærmere, ikke signifikant, men en p-verdi på 0,07, at det var signifikant høyere da i halve knebøy. Det også var jo et funn her. Så går vi rett over i da, den enkle konklusjonen. Biceps femoris øker ikke aktiveringen med økende dybde. Ops, ops her.
Det var jo en begrenset belastning, og deltakerne ble jo kunstig forhindret i å lene seg frem i utførelsen. Dette kan jo påvirke aktiveringsmønstret. Det er sannsynligvis slik at mange vil lene seg litt mer frem hvis de får på veldig tunge belastninger, og med da økende dybde. Trolig, det har man sett i andre studier. Som nevnt da, så viser jeg bare en 2D-figur. Det gir jo ikke en nøyaktig bilde av hvordan en knebøy ser ut. Knebøy er jo tredimensionalt, naturligvis, og man må jo ta med i betraktningen da, at man kan også rotere lårbeinet og presse knærne ut. Det de mente her, eller ser her, er at gluteus maximus er en av primærbevegerne i knebøy. Og det største funnet, klareste funnet her, i denne lille studien, er at det er en økende aktiveringsgrad konsentrisk med da økende dybde. Så de går fra halve til parallelle til dype, og ser at det er en stigning av gluteus maximus aktiveringen. Bidrar mer og mer. Ja, så det var kort og grei studie. Ikke noe sånn voldsomt revolusjonerende her. Men at man trener hamstrings veldig effektivt i knebøy. Det er klart, det har jeg sett fra tidligere studier. McCraw og Rose. Som jeg analyserte tidligere. Det er helt klart at i rehabilitering av ACL for eksempel, så er det klart det er mye bedre å kjøre knebøy enn å kjøre beinspark. Det er en grei aktivering av biceps femoris, men det er mer den stabiliserende rollen. Det er ikke en primær beveger. Gluteus maximus er det. Så det er vel egentlig de to tingene de klarte å avdekke litt i denne studien.